Ah, nu sitter jag rätt på golvet här. Men det får ju bara gå. Eller jag har funnit mig en favoritplats. Idag så tänkte jag att ha en Q&A. Kan du fokusera på mitt ansikte snälla? Jag tänkte ha en Q&A, skicklig juicy Q&A, en skicklig morsom Q&A. För jag är morsom. Jag ska ha en Q&A, så jag spurte er på Instagram. Detta här är Instagramen min till er som inte följer den. Borde kanske göra det. Och då spurte jag er om ni kunde sända mig några juicy ass questions. Det har ni gjort. Jag ska helt enkelt bara gå in här och svara. Let's go. Første spørsmål om jeg har noen i kikkerten, og som jeg har sagt siden jeg var 15, så eier jeg ikke en kikkert. Heller ikke et guttesyn, holdt jeg på å si. Det er ikke noen i kikkerten min, for å si det sånn. Dater du mye? Absolutt ikke. Det er vel kanskje det dummeste spørsmålet jeg har hørt i hele det år, egentlig. Nei, jeg dater ikke mye i det hele tatt. Jeg har vært på 2 dates. Så liksom sånn, man ikke kjenner hverandre før, man møtes og drar på date. Det har jeg gjort 2 ganger før. Jeg er ikke en date-person, jeg synes sånn at det er dritkleint. Jeg synes bare hele greia er kjempe... Nei, ikke noe for meg i det hele tatt egentlig, eller jeg vet egentlig ikke. Jeg har ikke noe grunn til å date heller, for jeg har jo ikke... Akkurat nå så er det ikke det min prioritering her i livet, å få meg en kjæreste. Så jeg vet ikke, men dating er jo gøy, men jeg føler at koronatida er ikke den tiden man skal date på, fordi man skal møte minst mulig mennesker. Så nei, jeg dater ikke så mye. Når var sist du hadde sex? Det var i oktober. Det var siste gang noen stelte gullhøna mi, for å si det sånn. Jeg merker jo at det er slitsomt om dagen. Jeg er jo en jente som trenger litt pleie innimellom, hvertfall. Og jeg kjenner at gullhøna blir støvete. Og det er noen dager jeg er ekstremt, altså jeg må bare si frustrert. For det første, jeg sitter hjemme hele tiden. Det kiler i tissen, bare jeg har sett bilder av 2 stykker som kysser, liksom. Det er et eller annet gærent. Jeg har begynt å tenke på at jeg har hatt lyst på en kjæreste. Tror jeg er bare mye av grunnen for at jeg er frustrert, ensom om dagen, og har egentlig bare en sånn der koronakrise inni meg. Du vet den koronakrise alle får. Jeg tror jeg har begynt å få den nå. Værste du vet om i et forhold, for eksempel utroskap. Absolutt utroskap, blant annet. Manipulering, sånn sjukt toksik sjalusi. Alt det der beklager for at du følte det sånn. Skal jeg bare ta et og... Det er noe av det verste jeg vet. Eller folk som ikke sier unnskyld i et forhold. Altså at de er sånn, og så en ræva unnskyldning. Og så sånn der, at de greier aldri å bare si unnskyld. De skal alltid skylle på noe for at de gjorde som de gjorde. Og det er sånn, men hold noe kjeft. Bare klemme. Altså, sånne ting som gjør at jeg hadde følt meg dårlig eller ikke bra nok i et forhold. Sånn der, når du henger med vennene hans, så skal han bare drite deg ut. Altså sånn, sånt irriterer jeg. Fytt deg ut. Har du noen gang følt noe for en jente? Nei, det har jeg ikke. Altså, det hadde vært sykt deilig å være i bifil. Ja, 100%. Og jeg elsker tanken på å kunne være det. Men jeg er ikke født sånn. Jeg mener at jeg er medfødt, og hvis jeg hadde vært interessert i jenter på en seksuell og en følelsesmessig front, holdt jeg på å si, så hadde jeg jo utforsket den. Men når jeg tenker på det, at jeg skal eventuelt ha sex med en jente eller kysse, jeg blir ukomfortabel inni meg, og litt kvalm. Og da betyr jo det bare at det er ikke min legning. Jeg er heterofil. Dessverre, altså det er jo nok et eksempel på at legning ikke er et valg. Hadde det vært et valg, så hadde jeg pilet over til jentene med en gang. Og jeg har jo liksom kysset jenter opp igjennom, og når jeg var liten så utforsket jeg kanskje litt med jenter. Ikke sånn nødvendigvis seksuelt, men liksom sånn. Man liksom så på tisen til hverandre, og man kysset litt, og man tok på hverandre, og det er sånn. Nei, det var ikke noe deilig følelse av å gjøre det i det hele tatt. Og jeg fikk ikke noe utbytte av det, bortsett fra å vite at ok, jeg vet hvertfall at jeg er 100% hetero nå. Får du noen gang fittefis under sex? Hvordan er alle dager taklet det? Ja, det gjør jeg. Spesielt hvis det er for eksempel i en sånn stilling hvor lufta kommer inn. Doggy eller cowgirl, og penisen går ut og inn ganske ofte. At den ikke liksom, sånn at den går faktisk helt ut, og så drar den med seg luft inn. Så det blir helt vakuum inn i dåsemor.
så selvfølgelig får man fittefis. Og hvordan takler det? Altså, jeg bare sier sånn, whoopsie, hey! Eller, nei, jeg sier jo ikke det sånn da, men haha, eller, jeg vet ikke hva jeg har gjort. Jeg har først ignorert, og så hvis det har vært veldig mye, så har jeg vært sånn, beklager. Du har så stor penis at du bare fyller meg med luft. Ja, det er et kompliment mens du sier noe sånt, så altså, da er det gud. Jeg tror ikke gutter bryr seg så veldig mye uten at de synes det er dritgøy. Hva er det slemmeste en gutt har sagt til deg? Jeg tror det må ha vært, du er helt skadet, eller ødelagt, eller hvordan? Du er så ødelagt, du er helt skadet. Du trenger, jeg skjønner godt hvorfor du har begynt å psykolog. Og det jeg gjorde var å kunne gråte fordi at han hadde vært utro mot meg. Så da er jo jeg helt skadet for at jeg reagerer på det, ikke sant? Jeg tror det er det slemmeste jeg har hørt, eller at jeg ødelegger liv. Ja, sånne type ting, sånn genuint slemme ting. Men jeg vet jo at det ikke er noen av de tingene jeg har blitt fortalt. Men selvfølgelig, det er jo sjukt å si til et annet menneske. Det er jo ikke noe, altså, hvor fort kommer du som regel? Sex? Messi? Aldri. Aldri kommet under sex. Men hvis jeg gjør det alene, så kommer det helt an på hvor gira jeg er. Hvilken kroppsdel er du mest fornøyd med? Tror jeg må si magen min eller puppene mine. Jeg er ekstremt fornøyd med puppene og magen min, egentlig. Spesielt puppene mine. Jeg synes, altså ja, de er små, men jeg synes de er så fine. Jeg synes alle pupper er så fine. Altså, pupper er noe av det vakreste jeg vet om, men jeg bare elsker puppene mine. De er små, men de er faste. De er små nippler, og de er en piercing i den ene nipperen. Og jeg bare elsker de. Magen min, fordi at den er alltid veldig sånn toned, på en måte. Den er alltid flat. Hvis ikke, så er jeg veldig glad i hendene mine. Jeg synes jeg har veldig pene hender. Ja, men hendene mine er jeg veldig fornøyd med. Fordi, vet ikke, de er små, og jeg har tynne fingre. Så det er liksom manikyr. Savner du å være i et forhold? Nå som jeg føler skikkelig på koronasituasjonen, og at nå for første gang jeg føler meg ensom, så ja, jeg savner det å ha en person der, en spesielt en gutterolle, en mannlig figur. Det savner jeg, fordi jeg har en tendens til å kunne åpne meg mer til gutter og føle meg mer trygg ved gutter. Jeg aner ikke hvorfor det er sånn. Det er de issues, jeg gjør det jo. Ja, det er noe sånn i alle fall, at jeg føler meg bedre med mannfolk. Føler meg tryggere med mannfolk. Jeg vet ikke om jeg savner å være i et forhold med noen. Jeg har egentlig ikke lyst til å være i et forhold med noen akkurat nå. Men jeg, som sagt, jeg er veldig åpen for det, at hvis jeg finner den rette og det føles rett, jeg blir dødsforelsket, så selvfølgelig kjører jeg på og tester og utforsker det forholdet der. Men det er ikke sånn at jeg går rundt og har en innstilling om at jeg skal få meg kjæreste. Absolutt ikke, men skjer det, så skjer det. Og da er det rett. Det kan også være feil, men hvordan føles det å tjene så mye når sykepleiere og andre folk tjener betydelig mindre? Jeg vet ikke, faen jeg. Det er jo ikke jeg som bestemmer hva folk tjener her i verden. Altså, samfunnet er sånn. Jeg har ikke noe å si på det. Alle har hver sin rolle her i samfunnet, og dette er min. Om jeg tjener penger på det, som er mer enn en annens lønn, ok, men det er jo ikke min skyld. Jeg kan jo ikke akkurat, skal jeg slutte da, eller? For jeg synes ikke det er rettferdig. Hva skulle du ønske du visste før du hadde sex? At det er lov til å si nei. Helt enkelt og greit. Og det er, vil jeg veldig gjerne at dere også skal vite, at dere får lov til å si nei. Dere trenger ikke ha sex. Og nå snakker jeg generelt. Selv om du er gira på fyren, men du føler kanskje ikke den kvelden, eller du hadde kanskje et annet bilde av det, og så ombestemmer du deg. Om du er i akta, om du har sex med noen, og du ombestemmer deg i akta, og sier du ikke vil mer, det skal, han skal respektere når enn du sier nei. Om du er et forhold med noen, og du har ikke lyst til å ha sex den kvelden, det er lov til å si nei. Men det visste ikke jeg, rimte. Eller jeg synes det var flaut å si nei, og det er ikke noe sånn at jeg angrer på noen av de jeg har ligget med. Dette har vært når jeg har vært yngre, når jeg startet å ha sex, og når jeg var 15-16 og sånt. Men nei, da bare, det var, altså, det er lov til å si nei, det er hele poenget. Fordi at om jeg så det angret, så hadde det vært helt jævlig. Og ikke noe hyggelig følelse, og du føler deg litt hjelpesløs når du ligger der og egentlig ikke har lyst, og så ligger du der og bare venter på at han skal bli ferdig. Jeg vet at jeg har ligget med noen når jeg var yngre som jeg ikke hadde lyst til å ligge med, sånn, egentlig. Hvertfall ikke den kvelden. Og så har jeg bare ikke turt å si fra, eller turt å stå på meg selv. Jeg har heller bare tenkt, ja, det er jo bare sex. Det kan være et menneske, altså det kan ha gjort noe med meg. Hva vet jeg? Hva synes du om feminisme? Altså, feminisme er jo egentlig likestilling. Så selvfølgelig synes jeg at feminisme er bra. Jeg er feminist, jeg. Og jeg er så drittlei det greiene på TikTok, hvor folk, altså, det er sånn, du kan være en feminist og stå for body positivity. Eller du kan være feminist og ha hår under armene. Du kan være feminist og være vegansk. Du kan være feminist og spise
kjøtt. Hvorfor skal man liksom? Altså, å være feminist betyr en enkel ting, og det er det at man står for likestilling mellom kvinner og menn og alle kjønn. Om jeg hadde hatt hår under armene, så er ikke det fordi jeg er feminist. Det er fordi jeg vil ha hår under armene. Viser jeg frem kroppen min og synes at den er flott og topp, så gjør ikke jeg det fordi jeg er feminist. Jeg gjør det fordi kropp er topp, og fordi jeg har lyst til å vise frem kropp, at det skal bli normalisert. Body positivity. Det er sånn, jeg er feminist, men det betyr ikke det at da har jeg hår under armene. Nei, fordi kroppshår, det er et eget valg. Vil du ha hår under armene, så ha hår under armene. Det er din kropp. Det har ikke noe med feminismen å gjøre. Og ja, ting kan på en måte gå inn i hverandre, så klart, men altså, cut me some slack, finn noe annet å diskutere på. Jeg ser alle disse flotte jentene på TikTok som liksom står opp for feminisme, snakker om feminisme, og så kommer en haug med drittunger, peller de tilbake på kjøkkenet. Mate, der gjorde du noe. Der gjorde du virkelig noe. Du tok tidenes joke fra 2014. Tre turn on og tre turn off på menn. Selvtillit, at de er opptatt av helsa si. Liksom sånn, de er liksom opptatt av hygiene, hva de spiser. De er opptatt av å være sunne, at de står opp. At de liksom tar vare på seg selv. Jeg synes det er så sykt sexy. Nummer tre, at de har respekt for deg. At de har respekt. De har gode verdier, og de liksom, de er et bra menneske, skjønner du hva jeg mener? Det er sjukt turn on. Turn off er, det her blir mer sånn spesifikk, men jeg synes gutter med skinny jeans og poloskjorte, not my type. Jeg synes det er turn off. Bare typiske pappagutter. Jeg vet ikke at det er en greie enda. At de er, altså, manipulerende på en veldig negativ måte. Altså, jeg liker ikke å bli manipulert i det hele tatt. De som manipulerer og er frekke mot deg og behandler deg dårlig. At de liksom er sånn homofobiske, rasistiske, æsj. Altså, det gjelder alle mennesker. Jeg omgås ikke mennesker som er homofobere eller rasistiske uansett. Men at man liksom, gutter som liksom bruker sånn, du er så homo, ass, eller sier et eller annet rasistisk og skylder på at det er en spøk. Eller sånn til transseksuelle, sånn, men hun er jo en gutt, da. Jeg kan ikke ligge med hun. Hun er sjukt pen, men hun er en gutt. Det er sånn, hold kjeft, hvor gammel er du? Æsj, det er mine tre turn-offs og turn-off. Blir jeg like pen som deg hvis jeg bruker Icon Beauty? Of course. Hvordan gå ut av vennskap som ikke er bra for deg lenger, men der du ikke ønsker konfrontasjon? Vet du hva? Du snakker til rett bitch. I'm that bitch. Been that bitch. Still that bitch. Jeg er veldig konfliktsky, eller i hvert fall jeg var veldig konfliktsky, til det punktet at jeg fant meg alt egentlig folk sa til meg, som var vennene mine, fordi de sier jo alltid unnskyld, og de er ikke sinna på meg dagen etterpå, skjønner du? Uansett, de kunne være så frekke de ville mot meg en kveld, og jeg var for stor fortsatt, jeg bare tok imot, jeg sa aldri fra, og når jeg tenker tilbake på det nå, så hadde jeg aldri holdt kjeft. Hadde folk stått opp i trynet mitt og slengt dritt til meg, så hadde jeg sagt ifra. Jeg hadde i hvert fall sagt noe. Jeg har hatt venner som, altså, ikke vil meg noe godt. De skal rakke ned på meg. De skal gi meg dårlig energi, dårlig vibes. Blir slengt negative kommentarer. Når man er ute, så får man en eller annen frekk kommentar som sårer og bare skylder på at det er kødd. Venner som overreagerer ved at jeg for eksempel ikke kjører med de hjem etter byen, at jeg drar hjem litt tidligere, altså sånne ting, og ikke snakk til meg, jeg vil ikke ha deg i livet ditt lenger, altså. Generelt drama queen som har det dårlig med seg selv, har jeg droppet av de jeg vet om. Jeg kjenner at jeg har vokst fra det der barnslige greiene med å ha så dårlig selvtillit at man legger det over på andre. Jeg er ferdig, altså jeg orker ikke det mer. Og jeg kjenner også at jeg orker ikke at uansett hvor nære en person har vært meg, jeg kjenner at jeg orker ikke. Altså såre meg gang på gang på gang, fordi et menneske jeg trodde var der med meg, fortsetter å oppføre seg som at du er null verdt for dem. Og det bare viser det at jeg har alltid vært der for dem, men de har aldri vært der for meg. De har bare hatt meg hele tiden. De har bare hatt meg på liksom næreste knappen de kan trykke på, så er jeg der. Men altså, når jeg trykker på den knappen, hvor er de da? Jeg ville bare slutte å ta kontakt med dem. Altså bare at du tar avstand. Og hvis de spør om å finne på noe, så bare si nei, jeg kan ikke. Liksom, fortsett sånn. Og hvis de tar det opp med deg sånn, er det noe? Så kan du bare være ærlig med deg. Altså, jeg har tatt opp ting med disse menneskene jeg også, og de er ikke åpne for en diskusjon. De er rett på, ja, men det er din feil. Dette gidder ikke jeg, fordi du er sånn, og du må slutte å ta deg nær av ting. De hjelper ikke å snakke med disse personene uansett, for de har allerede bestemt seg, og de greier jo ikke å ta imot kritikk i det hele tatt. Men de er de som sender kritikk til alle andre rundt seg. Jeg ville bare droppe de, altså, fordi at jo lengre du holder på de, jo jævligere blir det for deg til slutt.
sykeste rykte du har hørt om deg selv? Ja, det er det at jeg har hatt sex med Randulle, Tim Christian og Isabel Eriksen. Det er tydeligvis det som det ryktet jeg har hørt om. Hvilket reality-program ville du vært med på? Jeg tenker egentlig 71 grader nord har jeg fått veldig sansen for etter at jeg var på Camp 71. Altså, Camp 71 er ikke det samme. Ferdig resultatet var ikke det jeg hadde sett for meg heller. Så det hadde kanskje vært veldig gøy å vært med på 71 grader nord på ekte. På ekte, liksom. Og så har jeg også tenkt sånn, Kompani Lauritzen hadde vært dritkult. Jeg trenger litt disiplin fra andre mennesker i livet, for jeg er den eneste som styrer meg selv. Og Farmen, absolutt Farmen, har vært mitt favorittprogram. Jeg har alltid ønsket å være med på Farmen. Og jeg har jo vært på intervjuer 3 år på rad, men det blir aldri meg de velger, så! Kanskje jeg får vært med en vakker dag, men altså, jeg har jo i hvert fall i det hele tatt vært heldig som har vært med på 3 intervjuer. 3 år på rad, det er jo noe. Jeg kom nærmere i fjor enn det jeg noen gang har vært. Har korona forandret deg? Absolutt. Jeg har jo fått skikkelig god tid nå til å reflektere over ting og sitte nede og puste og liksom bruke tiden på å kjenne på følelser og liksom, fordi ellers hadde jeg kanskje vært på fart da, eller jeg måtte kjappe meg og lage en video, eller så skulle jeg til Oslo, så jeg har liksom, da har jeg ikke hatt, det har skjedd så mye, det jeg ikke har hatt tid til å sette meg ned og bare analysere meg selv litt. Men det har jeg gjort veldig mye i år, i fjor da, i 2020, så var det et år som var veldig viktig for meg med selvutvikling. Ting skjedde jo, som det alltid gjør. De tingene gjorde meg egentlig bare mye sterkere. Altså, det skjer jo ting hele tiden i livet mitt, men jeg har kommet på et skikkelig bra sted med meg selv nå. Og det blir sånn at når jeg, altså, de siste fire, altså, jeg vet ikke, spesielt de siste 4-3 årene, så har jeg hatt en sånn syk sånn prosess med meg selv. Når jeg ser ting fra meg fra i fjor, så blir jeg helt satt ut over hvor mye skjørere jeg var da, eller 2 år før der, ikke sant? At jeg føler jeg bare blir sterkere og sterkere, for alle disse erfaringene gjør meg bare mye sterkere, og jeg ser det positive i de negative erfaringene, og hele styrken i det, og jeg har blitt flinkere til å snakke for meg selv, jeg har blitt flinkere til å stå opp for meg selv, jeg har blitt flinkere til å ta opp ting når jeg ikke synes ting er greit, og jeg har blitt mye flinkere til å gi faen i hva folk mener om meg. Nei, korona har absolutt forandret meg til det bedre. Hva tenker du om OnlyFans? Kunne du lage en selv? Jeg tenker at OnlyFans er en fin app hvor man kan kjøpe ting, skjønner du? Sånn, kjøpe treningsplan, altså man kan, må betale for å få faktisk ting folk har jobbet med, men det er jo også en app hvor folk klær seg nakne og tar betalt for det. Så jeg har, for å være helt ærlig, har litt fordommer mot akkurat det der, for at jeg ville aldri gjort det, tror jeg. Men det er ikke noe sånn at jeg shamer de som driver med det eller noen ting, men jeg har litt fordommer mot det, og det er sikkert fordi jeg ikke har nok kunnskap. Den største usikkerheten ved deg selv, som du alltid har hatet, men nå elsker, nesa mi. Det er ikke sånn at jeg elsker nesa mi nå, men jeg er mye mer komfortabel med den nå enn det jeg var før. Fordi nesa, og jeg er jo ikke akkurat den korteste nesa i verden, har fått kommentarer på det fra jeg var på ungdomsskolen til i russetida mi, på en jævla russe Snapchat-bruker, altså. Jeg får fortsatt kommentarer på TikTok, altså, men det bryr meg ikke lenger. Det er vel den forskjellen at når folk kommenterer på det, så blir jeg ikke sånn. Jeg blir sånn, ok, pass deg, så knivstikker jeg deg med nesa mi, liksom. Jeg er noen ganger redd for hva andre synes om ting du gjør. Absolutt, men jeg kan ikke sitte og tenke sånn resten av livet at uansett hva jeg legger ut, hva jeg skriver, hva jeg sier. Fordi uansett så kommer en til å reagere på det jeg sier. Uansett, fordi folk er så sykt å hoppe på deg hvis du sier noe feil, ordlegger deg feil. Og folk forstår det, at det ikke var det jeg mente, men de kan allikevel bare ta meg på ordet og liksom ta meg på alt, de vil ta meg på alt. Sånn har det blitt. Jeg kan ikke sitte og tenke sånn resten av livet, da kommer jeg jo ingen vei. Har du hatt noen kjønnssykdommer? Og det har jeg snakket om i en annen sånn her Q&A, men ja, det har jeg hatt. Jeg har hatt klamydia 2 ganger. Det er jo fordi at jeg ikke har vært forsiktig nok, og også fordi kanskje gutten ikke har vært forsiktig nok. Det er et felles ansvar å bruke kondom. Det er ikke noe å få gjort med det nå, det er jo altså flere år siden, men allikevel. Har du tatt silikon? Alle har jo preferanser, men hva ser du etter utseendemessig en gutt? Ingen svarer feil. For meg så er det viktig at en gutt er attraktiv. For min del, at han for eksempel da er kjekk eller pen. For meg er jo det viktig, fordi hvis han kun har god personlighet, men er ikke pen i mine øyne, hvordan skal jeg være seksuelt tiltrukket av han, eller bare tiltrukket av han generelt? Det er jo viktig at han ser, at jeg synes liksom for mitt øye at han ser bra ut. Om han enten er pen, en fin smil, pene øyne, hvem vet. Hår har jeg ikke så mye å si på. Halvlangt hår er veldig fint, men jeg driter jo om han er blond eller brunette. Jeg vil at han skal være litt høyere enn meg. Altså, så lenge han liksom ikke er lavere enn meg, så er jeg fornøyd. Men jeg er jo glad i høye gutter, 100%, for da føler jeg meg søt ved siden av, men det er ikke et must. Hva føler du er pros and cons med dating som en offentlig person?
jeg føler egentlig det er mest cons, for å være helt ærlig. Fordi jeg kan ikke egentlig finne noe positivt med det. Altså, det jeg tenker er at jeg har ikke lyst på en kjæreste som er offentlig selv. Fordi jeg tenker at det bare blir et helvedes drama. Og at man ikke kan ha det privat. Jeg vet liksom ikke når folk står på byen, om det er fordi at de vet hvem jeg er, og at jeg er offentlig, at de vil snakke med meg. Og at de har et mål om å ligge med meg, fordi jeg kanskje er den jeg er. Eller om de ser meg på byen og tenker at jeg var veldig søt, og de har lyst til å bli kjent med meg fordi jeg er bare en jente på byen. Eller på Tinder for den saks skyld. Og det er derfor jeg ikke svarer folk som starter liksom første setninga med «Åh, youtuberne, jeg skulle lage video sammen!» Ja, det høres kanskje cocky ut, men jeg setter ikke pris på det. Å få en melding om hvem jeg er, for jeg vet det allerede. Jeg er veldig klar over det, og jeg sitter med liksom denne jobben hele dagen. Og når jeg da skal liksom finne meg en partner eller sexpartner eller hva enn det er, så vil ikke jeg høre om det egentlig. Og det er sånn, det er helt greit å på en måte spørre og være nysgjerrig, det er en ting, men å starte samtalen med «Skal lage video sammen?» eller «Åh, kan du gi meg shoutout på Instagram?» Og liksom at man er opptatt av det, at jeg ser at du er opptatt, eller PR, eller hva enn man er ute etter. Jeg synes liksom ikke det er noe, for jeg vil at de skal like meg for meg, og ikke for hva jeg driver med. Jeg vet jo ikke hva folk sier om meg, ikke sant? Hva guttegjengen sier om meg. Men jeg vil i hvert fall at de skal like meg for meg. Pros er vel kanskje bare det at jeg har jo kanskje muligheten til å bli kjent med folk jeg kanskje ellers ikke ville blitt kjent med hvis jeg var ikke offentlig. Sånn sett på datingfronten, eller i DMs, eller på eventer, ikke sant? At det kanskje er sånne ting. At man, men jeg kan ikke finne noe mer positivt å være offentlig i datinga i det hele tatt. Og jeg tenker at det er det siste spørsmålet jeg svarer på. Nå sitter jeg veldig lenge og snakker. Men jeg håper i hvert fall at jeg likte denne videoen, og det var hyggelig å på en måte snakke litt med dere, selv om jeg ser egentlig bare rett inn i en linse, men så vil jeg bare takke for at dere fortsatt holder ut med meg, og stå på dere der hjemme med korona. Jeg er sikker på at det snart går over. Eller, jeg er ikke sikker på det, men jeg håper det. Da snakkes vi egentlig bare inn i min neste video. Husk å like og abonner, så snakkes vi. Ha det!